Aurora har en ny sang, Queendom, og vi har jo spilt den allerede en del her i NRK Østlandssendingen. Queendom, Aurora. Er det et sted? Nei. Hva er det? Queendom er vel kanskje mer en tankegang som man kan ta med seg til et sted. Og det er Queendom er på en måte en verden der jeg endret på litt ting som jeg tenkte kunne vært litt bedre i vår verden. Og det er egentlig bare et samfunn som er mer tilrettelagt for de som gjennom tidene ikke har blitt hørt og sett og forstått og respektert. Og det er så mange, det er barn, dyr, kvinner og menn. Alt som er levende, egentlig. Rett og slett en bedre utgave av vår verden? I alle fall på noen ting. Du har jo blitt verdensstjerne, millioner av nedlastninger, masse fans, blant annet Katy Perry har vi jo skjønt, og intervjuet overalt, i mange land, Late Night Show, Jimmy Fallon, veldig mange steder. Hvordan har det vært? Helt greit. Jeg har aldri... Nei, jeg vet ikke, jeg bryr meg ikke så mye om de tingene der, egentlig. Og det er egentlig, desto større det blir, desto mindre kontakt har man med energien i det man gjør. Desto større TV-showet, desto mindre personlig er det ofte. Men ofte veldig hyggelige folk som jobber der, bak kameraene og med lyden. Og det er veldig sånn hyggelig å bli kjent med alle de folkene. Det er alltid veldig, veldig hyggelige folk. Men det er... Det blir på en måte, desto høyere opp det blir, sant? Desto mindre kontakt har man med bakken. Ikke selv, men det stedet man er på. Og så merker man at det er noe som en slags rus som går over sekundet etter du er ferdig. Hvordan føles det da? Det føles... Jeg vet ikke, jeg husker første gangen jeg opptredde på TV, det var vel 2014 eller 2015, så var det en slags sånn tomhet. Eller jeg trodde det var en tomhet, fordi jeg hadde aldri følt den følelsen før. Så mye press, og det å gi alt man har i løpet av 3 minutter, uten noe før eller etter. Og så husker jeg at alle var veldig lykkelige, og nå var det gjort, og veldig stolte, og veldig giret. Og så husker jeg selv at jeg ikke forstod helt sånn, at jeg følte jeg hadde følt noe som var mer klimatisk enn dette her før. Og så tenkte jeg sånn, er det noe feil med mitt hode? Burde jeg sette mer pris på disse oppnåelsene? Men nå så har jeg jo forstått at det er jo ikke det. Det er bare ikke helt i min natur. Men når det ikke er helt i din natur, er det ikke da liksom ubehagelig å vite at nå skal jeg dit, og nå skal jeg gjennomføre det? Det var nok det for noen år siden. Men så lærte jeg at man kan fortsatt gjøre ting som ikke kommer helt naturlig, så lenge man oppfører seg som seg selv. Altså da oppfører seg naturlig i forhold til sin egen natur på det stedet man er. Og så lenge jeg ikke tenker at... Jeg har aldri tenkt at jeg skal oppnå noe, eller være noe annet, eller at det her er noe viktigere enn det jeg gjorde i går, eller skal i morgen. Alt er viktig akkurat nå. Av og til så er det viktigere å gi all oppmerksomheten sin til han som kjørte bilen til TV-stasjonen, enn å være på TV-stasjonen. Det spørs veldig sånn. Man samler jo på opplevelser på veien sin, og så har jeg bare funnet ut hvilken av de som faktisk gir meg masse energi, og hvilken som hverken tar eller gir energi, egentlig. Du skal på stor turné i sommer. Du skal innom veldig, veldig mange land. England, Tyskland, Belgia, Ungarn, Frankrike, Italia, bla, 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 bla. Hva slags forhold har du til den biten av det da? Ja. Jeg har vært på et turné før, for 2 år siden, 3 år siden, der jeg tenkte sånn, er det dette jeg skal gjøre resten av livet om og om igjen? Og så er det andre dager jeg har tenkt sånn, takk og lov for at det er dette jeg skal gjøre resten av livet, om og om igjen. Det har jo veldig mye å si hvilke folk du har rundt deg, selvfølgelig.
at du passer på å sove, ta vare på deg selv. Jeg er veldig snill med meg selv når jeg har fri. Jeg er veldig sånn å legge ingen forventninger til å oppnå noe som helst, hvis ikke jeg må. Og spare veldig på energien da. Så det har nok fått meg gjennom det hele, at jeg er veldig flink til å det som en gang var min svakhet er jo nå min styrke. Det er det å kunne drømme meg vekk på et sekund, plutselig være et helt annet sted, og så glemme litt hvor jeg er og hva det var jeg skulle, og det er veldig deilig. Men det er egentlig, man tar det bare som det kommer. Du har jo, som jeg sa, veldig, veldig mange fans, og nå skal altså albumet komme. Føler du sånn press på det da, når det er så mange som på en måte føler at de har en sånn del av deg, har så nært forhold til musikken din? Nei. Du klarer å gå vekk fra det? Ja, jeg gjør det. Fordi jeg tenker sånn, jeg vet jo selv hvor min egen musikk kommer fra, og det er jo på en måte all musikken som er på platen er deler som jeg har laget helt fra gjennom hele livet mitt, hele tiden, for jeg lager ting hele tiden, og så tar jeg en melodilinje fra den dagen, og så noen tekster fra den andre dagen, og plutselig så er det noe jeg har jobbet med på 10 forskjellige dager som blir en sang. Og det er veldig sånn jeg vet hvor det kommer fra. Det kommer fra en veldig menneskelig plass inni meg, og en litt sånn en plass som er større enn å være et menneske. Og jeg vet sånn hvis man tar det og putter det inn i en sang, så går det jo på en måte ikke an å misforstå det 100% hvis man er et annet menneske, sånn egentlig. Jeg vet ikke, jeg tror de som forstår det vil forstå det, og de som ikke forstår det vil enten kunne danse til det, eller så er det masse annen musikk de kan kose seg med i denne verden. Takk skal du ha, Aurora. Vi skal høre den aller siste singelen din, som altså heter Queendom.